Ja, velkommen til dette programmet som har titlen Israel. Og jeg ville tro at denne titlen her og dette programmet her kan være til interesse for mange, og det kanskje blir også litt diskusjon, fordi det kommer til å komme fram en del bibelske argumenter her som er ganske skarpe, og som kanskje setter tingene i et litt annet lys enn det man vanligvis er vant til. Men vi må la Bibelen få lov til å tale, og se hva den sier også om dette emnet om Israel. Og vi begynner da i Det gamle testamentet, fordi Abraham, han er liksom jødenes stamfar, om vi skal si det på den måten. Og det står da slik i første Mosebok, det 17. kapittel, og første og andre verset. Da Abraham var 99 år gammel, åpenbarte Herren seg for ham og sa til ham, «Jeg er Gud, den allmektige, vandre for mitt åsyn og vær ustraffelig. Jeg vil gjøre en pakt mellom meg og deg, og jeg vil gjøre din ett såre tallrik.» Så Abraham, han var en mann som Gud spesielt ville bruke til å frembære hans sannheter for verden. Og Abraham, han fikk denne oppfordringen fra Gud at han skulle vandre for Guds åsyn og være ustraffelig. Og det var grunnlaget for at Gud ville gjøre en pakt med Abraham. Og så står det videre, «Dette er den pakt mellom meg og dere, og din ett etter deg, som dere skal holde. Alt mannkjønn hos dere skal omskjæres. Dere skal omskjæres på deres forhud. Det skal være tegnet på pakten mellom meg og dere. 8 dager gammel skal hvert guttebarn hos dere omskjæres. Omskjæres skal både den som er født i ditt hus, og den som er kjøpt for penger, alle som hører til et fremmed folk, og ikke er av din ett. Men en uomskåret av mannkjønn, en hvis forhud ikke blir omskåret, han skal utryddes av sitt folk, han har brutt min pakt. Og dette er fra det samme kapitlet, fra det 17. kapitlet i første Mosebok, og det 12. til 14. vers. Så det var denne omskjærelsen som skulle være tegnet på pakten mellom Gud og Abraham, og Abrahams slekt, kan du si. Som vi skal se, så var denne pakten, den var knyttet til betingelser. For det første så skulle Abraham, han skulle vandre sammen med Gud og gjøre rettferdighet. Og så står det her også at alt mannkjønn, det skulle omskjæres, også den fremmede som blir kjøpt med penger. Og det var det første punktet for betingelsen, kan vi si. Og det andre er, som det står i Mosebok, første Mosebok, det 17. kapittel og 9. vers. Deretter sa Gud til Abraham, «Og du skal holde min pakt, du og din ett etter deg, fra slekt til slekt.» Så Gud satte betingelser for denne pakten. Og den tredje betingelsen, den finner vi står slik. «For jeg har utvalgt Abraham, for at han skal byde sine barn og sitt hus etter seg, at de skal holde seg etter Herrens vei, og gjøre rett og rettferdighet, så Herren kan la Abraham få det som han har lovt ham.» Er ikke dette klare betingelser gitt til Abraham? Det står at han skal byde sine barn og sitt hus etter seg, at de skal holde seg etter Herrens vei og gjøre rett og rettferdighet, så, eller for at Herren kan la Abraham få det som han har lovt ham. Og dette er fra første Mosebok, det 18. kapittel og 19. vers. Og Herren sa til Moses og hele Israels folk, «Dersom dere nå lyder min røst og holder min pakt, da skal dere være min eiendom fremfor alle folk, for hele jorden hører meg til.» Og dette er tatt fra 2. Mosebok, det 19. kapittel og 5. vers.
Så her ser vi betingelsen også veldig klart. Dersom dere nå lyder min røst og holder min pakt, da skal dere være min eiendom fremfor alt folk. Så det er viktig å ta med disse betingelsene i forbindelse med denne pakten. Så Abraham, han skulle lyde Guds røst, han skulle leve rettferdig, og han skulle holde hans bud og hans forskrifter. Både han og hans folk, for at de skulle være Guds representanter på denne jorden. Og betingelsene er også senere gitt på mange forskjellige måter i Bibelen for at Israel skulle være Guds folk. Og dette har vi også i dette kapitlet som kalles for velsignelsene og forbannelsene. Fra 5. Mosebok 28. kapittel og 1. og 2. verset så står det sånn: Dersom du hører på Herren din Guds røst, så du akter vel på å holde alle hans bud, som jeg gir deg i dag, da skal Herren din Gud heve deg høyt over alle folkene på jorden, og alle disse velsignelsene skal komme over deg og nå deg, så sant du hører på Herren din Guds røst. Så her ser vi, her er det også betingelsene klart satt frem, at dersom du gjør min vilje, sier Gud, så skal velsignelsene komme over deg og ditt hus. Og så står det videre i vers 15, men dersom du ikke hører på Herrens din Guds røst, så du akter vel på å holde alle hans bud og hans lover som jeg gir deg i dag, da skal alle disse forbannelsene komme over deg og nå deg. Så her har vi betingelsene. Enten så vil det resultere i velsignelser eller forbannelser. Hvis du holder Guds bud og hans forskrifter og er lydig mot Gud, så vil det gå deg godt. Og hvis du ikke gjør det, så vil forbannelsene komme over deg. Og alt skal gjøres av et oppriktig hjerte, av kjærlighet til Kristus. Fordi han har gjort så mye for oss, så ønsker vi å følge han og få de velsignelsene som Gud vil gi oss. Nå skal vi se på noen som gir et vitnesbyrd om jødefolket. Og den som kanskje kjente jødefolket best, ja, det er kanskje av mennesker her på jorda blant Israels folk, det er kanskje Moses. Og Moses, han gir denne vitnesbyrdet i 5. Mosebok, det 9. kapittel og 24. vers. Der står det slik: og dette er en uttalelse fra Moses. Gjenstridige har dere vært mot Herren, så lenge jeg har kjent dere. Så Moses, han opplevde det at Israels folket, de var et gjenstridig folk. De falt stadig bort ifra Gud, og fant på mange rampestreker, for å si det på den måten der. De fant på mange ting som ikke var etter Guds vilje. Og så ydmyket de seg igjen, og så fant de på noe galt igjen, og dyrket andre guder, og fulgte deres skikker, og giftet seg med andre folkeslag, og deres skikker, de tok de etter, og så videre. Så de var ikke den representanten for Gud, som Gud hadde tiltenkt at de skulle være. Nå skal vi se hva slags vitnesbyrd Nehemias ga. Men de ble gjenstridige og satte seg opp imot deg og kastet din lov bak sin rygg. De drepte dine profeter som vitnet for dem og ville føre dem tilbake til deg, og de gjorde seg skyldige i store bespottelser. Da ga du dem i deres fienders hånd. Og det var sånn det ofte gikk når de vendte seg bort ifra Herren. Så kom andre folkeslag inn og røvet deres avlinger og la dem under seg, sånn at Israelsfolket ble deres treller. Og det er trist å se at Israelsfolket var et sånt gjenstridig folk. Da